Nå skal vi nok en gang bli tre her, for vi har besøk av vår praktikant, Steinar Kleiman Hallert. Hvordan går det, Steinar? Ja, det går greit. Ja. Jeg er også vemodig at det er siste sendingen av Martin og Mikkelsen. Det må jeg si. Ja. Det er ikke siste sending, Steinar. Det er bare siste episode som du er med i. Mm. Ja, men du har med en ny episode av spalten din, Perspektiv via X. Nei, det er jo akkurat det jeg ikke har. Ok. Som jeg har sagt altså, tidligere. Okay. Det er at jeg har bedt om en slags evaluering av meg som praktikant, som kollega og som medvirkende i programmet. Ja, men nå har vi ikke det sånn på stående fot her nå? Jo. Ja. Ja, men vi kan sikkert ta det. Ja, det, vi må finne det på. Vi kan ta det veldig kort og greit på sparket. Ja, ja, det var fint da. Ja, du har gjort en god jobb. Takk. Men du kommer kanskje litt mye for sent, synes jeg. Ja, og det har jeg sagt ganske mange ganger, at det er en grunn til det. Og det har med at jeg har snudd døgnet. Ja, er det derfor du kom for sent, for å snudde døgnet? Ja, det er akkurat det jeg har sagt ganske mange ganger nå. Ja. Det var i 2014, så døgnet jeg, og så snudde jeg døgnet, og så klarte jeg ikke å snu tilbake. Nei, skjønner. Jeg var som en venninne. Ja, du trenger ikke gå i detalj på det. Nei, jeg hadde seks en gang. Ja, men sånn som i dag var du to timer for sent da. Ja, og det var på grunn av PST. Politisikkerhetstjeneste? Hvorfor, okay. Nei, det hadde noe med at jeg hadde vært på ganske mye på 22. julemuseet. Så jeg hadde skapt mistanke, og så ble jeg innkalt et avhør, men det gikk greit. Ja. Jeg tror ikke vi har noe mer å utsette på deg, Steinar, men det virker som du... Har du noe du vil ta på oss, kanskje? Nei. Nei? Eller jo, jeg har jo med noen gaver, kanskje, da. Du har med gaver, ja? Ja. Spennende, da. Ja, jeg har med gaver til dere. Ja. Som en takk for at jeg har fått lov til å være med. Ja. Og det første er to t-skjorter, en til hver av dere. Ja. Og her er det da med trykk fra en ekte sak som har stått i lokalavisen. Med overskriften, det kan bli mer av Steinar fra Nesodden på NRKs Martin og Mikkelsen. Så. Ja, tusen takk. Tusen takk. Takk selv. Det kan ikke bli noe mer akkurat nå, da. Men, hva sier du at? Det kan ikke bli noe mer. Det blir ikke noe mer av deg akkurat nå, for nå er det siste episode. Hva sier du at? Det er siste episode med deg. Ok. Og så har jeg også med to attester. En til hver av dere. Ja. Som er et slags bevis på at dere har jobbet sammen med meg. Ja. Sånn dere kan bruke videre når dere søker på arbeid senere. Ja. Tusen takk, tusen takk. Så Martin. Ja. Så Martin, ja. Så er det deg. Ja, ja. Jeg har med en liten spesiell ting til deg, okay. Og det er en ekte gullklokke. Er det det? Ja. Tror du hvis den er oppe? Ja, der er den. Ja. Er det bare jeg som får gullklokke? Det er bare du som får gullklokke. Oh, ja. Tusen hjertelig takk. Jeg kan jo tenke meg at det er en som føler seg litt utenfor her. Ja, litt. Oi, det er det jeg snakker om, Kristian. Ja, jeg skjønner. Og det bringer meg over på at det er nå på tide å ta inn Kristian Mikkelsen sin gave. Er det hun? Okay. Da var Martin og Mikkelsen ferdig for denne gangen. Ja, vi er ikke ferdige helt ennå, Steinar. Nei, det er du. Det er ikke det mer.